sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi skal åpne Glossy Box. Yay! Jeg har bare hentet den på posten i sted. Hvor fin er ikke månedens Glossy Box? Jeg har helt ærlig i januar fått litt dilla på den marble-tingen her. Så det her passer jo veldig bra. Og den er tung. Og jeg skal ta vare på den boksen her. Det er jo ikke nødvendig å drøye. Det er noe svært. Oi, det er masse svært her. Oh no. Vi begynner med den her. Hvorfor jeg sier var for at forrige gang vi fikk en såpe fra Palmolive, så lukta den som sjokolade, og jeg sto i dusjen og brakk meg. Den her er ikke så gæren. Nei, den her lukter mye bedre. Se, nå ser det ut som jeg har brun, jeg ser det ut som en bjørn jeg holder der. Ok. Men det her er jo en stor størrelse, og spesielt... 250 milliliter. Og når vi da får to stykker, altså vi kommer jo til å lukte som... Coconut Joy. Den koster 36,90. Ja, 37 da. Ja. Så det er virkelig ikke bra, og jeg virkelig og Guro ikke bra. Virkelig ikke bra. Det er virkelig ikke dårlig, men pluss at jeg og Guro synes det er litt gøy å få sånne ting, for det, altså, er det en ting det er kjedelig å kjøpe, så er det dusjsåpe. Så er det dusjsåpe. Hvis ikke man er på dollar store eller sted der det er masse billig. Så har vi denne dingsen her, som ser veldig spennende ut. Det er Spa to You Deep Pore Cleansing Facial Brush and Massager. Holy! Det, altså, han ser ut som litt den der Clarisonic-tingen, som er sånn elektrisk børste. Bare at det her er ikke elektrisk, da. Nei. Så du må liksom gni den rundt selv. Men det skal det vi absolutt klare. Det koster 85 kroner, da. Altså, det var ikke så dyrt, kanskje, som jeg hadde forventet meg, men... Plus, det her er sånn kjempegreit med cleanser og sånne ting. Ja. Så fant jeg en... En liten ting her. Jeg vet ikke helt hva det er engang, for jeg klarer ikke å se. Jeg tror det er... Marble eyeshadow. Der er lokket. Altså, øyenskyggen ser jo så utrolig fin ut. Den koster 49 kroner. Veldig, veldig lys. Så det er nesten litt sånn highlighter-farge. Kan brukes kanskje på øyenkrukken og sånn. Ja, for å lysne opp og sånn. Men jeg skal, jeg skal jo si at jeg er kanskje ikke veldig imponert over størrelsen. Nei, altså, det her kan jo umulig være full størrelse. Jo, altså, det er det? Det er 1,5 gram, og det koster 49 kroner. Det som er at, altså, stort sett alle øyenskygger er så store, det er ikke det. Men de har gjerne større pakning. Ja, pluss at det her er jo en sånn typisk sånn palettstørrelse. Ja. Og når du da får det i en palett, så ser det ikke like lite ut. Når du får det sånn her, så ser det ut som... Så det er ikke det at det er et dårlig, lite produkt. Det var bare at selve pakka var så liten at jeg er redd for å miste den. Så har vi en sånn neglelakk-type ting. Det her er Glam of Sweden Matte Nail Polish i fargen something. Jeg er ganske sikker på at vi har fått noe fra Glam of Sweden før. Ja. Jeg tror ikke han har noe farge, eller fargenavn, jeg tror jeg. Det er en veldig sånn peach, nesten litt sånn farge. Ja, den koster 29 kroner, så det er ikke en gæren pris heller, og du får da 8 milliliter. Det er en sånn grei farge hvis du har lyst til å ha noe på neglene, sånn som Guro som skal prøve å ikke bite negler, trenger å ha neglene på neglene. Så det er greit å ha på neglene hvis ikke du vil nødvendigvis ha farge. Ja. For jeg tror ikke det kommer til å bli veldig mye farge av den her. Neste er... Jeg tror det er en øyekrem, hvis jeg skal være helt ærlig. En stor og fin... flaske, Isla Er den dyr? For å si sånn, det her er full størrelse, og den koster 340 kroner. Hva? Ja. Så... Jeg tror folk er gærne. Vi måtte bare slå av kamera litt, for det ble litt varmt. Men i hvert fall, den her bør være bra til den prisen. Det er helt sikkert. Han bør også vare veldig... Altså liksom det at... Jeg tror ikke du trenger mye. Nei. Men merket er da Lution, heter det. Altså dobbelt O, Lution. Nei, men altså, 340 kroner for sånn liten ting da. Ja, men øyekrem er dyrt. Jeg har sagt det her før, at det er så bra at vi får sånne ting i Glossy Box, for jeg kommer aldri i verden til å kjøpe noe til 340 kroner som ser så lite ut, uten å ha prøvd det først. Nei, men altså, øyekrem er dyrt, så er det bare. Det lå også en sånn prøve på noe, sånn, hva heter det her? Tøymykner heter det. Nei, det skal lukte bringebær. Kult! Ja, det her er jo bare et bonusprodukt. Det er selvfølgelig ikke noe som, skal vi se, om vi får Guro bort der. Det er et bonusprodukt, så det er ikke noe som står om på lappen og sånne ting. Jo, det står om det på lappen. Gjør du det? Ja.
For det er fra Palmolive det også. At det sier Soflan er samme som Palmolive. Men det står bonusprodukt, ja. Ja, ok. Og så liksom, hvis du kjøper originalproduktet, som da er 250 ml, så koster det 37 kroner. Og det får du da sikkert i dagligvarerbutikker. Jeg har på følelsen at denne kommer til å lukte godt. Og vi bruker jo tøymykner hver gang vi tørker. Når vi vasker klær. Ja. Så det skal bli spennende å prøve den her. Jeg synes, altså vi bruker ikke så mye i hver vaskvis, så den her kan holde til to. Ja. Kanskje. Hvis vi deler hver i to. Det står en dose, en vask da. Så da kanskje er det det vi bruker for lite. Kanskje det. Så da, da har vi to vasker her. Ja. Det aller siste som ligger oppi her er et kort fra Jane Koering. Koenig. Jeg kan ikke lese heller, vet du. Det tar meg alt for lang tid. Koenig skrives navnet. Og det er da en sånn gavekode-ting. Kortet var fint da. Kortet var veldig fint. Så det var januarboksen. En grei eske, vil jeg si. Ja, jeg synes... jeg er litt usikker på hva jeg synes om produktene i forhold til tema på boksen. Ja. Unntatt den ene lille øynskyggen som var en marble øynskygge på en måte, så vet jeg ikke helt om jeg så gjennomgangen av tema. Men det er egentlig ikke så viktig heller, synes jeg da. Men vi gjør som vi pleier. Det vi skal snakke først om er det vi er minst spente på fra esken. For meg så er det dusjsoppa, bare for at dusjsoppa er dusjsoppe. Ja, det er kjempekjekt å få det, så jeg er veldig glad for at vi fikk det. Men av alle produktene vi fikk, så er det her det jeg er minst spent på. Jeg vil si det at jeg synes det er ok å få, altså, jeg synes det er ok å få dusjsoppe uansett. Det jeg er glad for er at vi får sånne store flasker, at det ikke er sånne små prøveflasker hele tiden. For det der er mye, altså, den varer lenge. Jeg valgte neglelakken, mest fordi at hvis jeg først har på meg neglelakk, så har jeg som regel på meg neglelakk med farge. Jeg er heller ikke sånn veldig helt overbevist om matte neglelakker. Jeg synes... Glossy er mye finere. Ja, jeg synes glossy er finere, men jeg synes også jeg hater å ta på matt neglelakk. Jeg synes det er helt... Det er som negler på en tavle for meg. Noe som vil si at å ha det på 10 fingre er liksom litt sånn tungvint. Det jeg er mest spent på er faktisk den ansiktsbørsten. Den synes jeg er superkul, så jeg gleder meg masse til å prøve den. Bare fordi at jeg er ikke flink nok til å vaske ansiktet mitt sånn ordentlig med cleanser og toner og sånn uansett. Så kanskje den her kan inspirere meg til å bli flinkere til det. Når jeg skulle bestemme så sto jeg med den børsten i handa, men jeg... Valget falt til slutt på øyekremen. Mest på grunn av prisen, for jeg kommer aldri i verden til å kjøpe noe så dyrt noensinne. Jeg har en øyekrem fra Soap & Glory som jeg er kjempefornøyd med, som er, jeg tror, koster hvertfall halvparten av prisen. Så, men jeg synes det er gøy å prøve, og til 340 kroner så bør det være bra, som Guro sier. Ja. Så da har jeg jo en tube med veldig bra øyekrem som jeg kan bruke. Mm-hmm. Jeg må si det at den boksen her får en tommel opp. Ikke to. Men det er, altså... Av 10 så får den en 6'er av meg. Ja, en 6'er av meg, ja. Så en utrolig fin eske. Selve esken er jo superfin, så den skal jeg i hvert fall ta vare på. Og det er produkter som jeg tror, unntatt neglelakken, så tror jeg det er produkter som jeg kommer til å få bruk for alle sammen. Det er det. Men litt sånn... Altså, det her er vår personlige mening. Altså, noen bokser treffer full blink hele tiden, men alle kan ikke gjøre det. Så denne boksen her var litt under full pott, men utrolig bra likevel. Yes. Tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker Glossy Box Unboxing-videoene våre. Husk at det er en link i infoboksen under her til Glossy Box sine nettsider, så dere kan lese mer om Glossy Box og hvordan dere kan få deres egen boks. Det er også en link under her som er Guros sånn vervelink, eller hva vi skal kalle det. Så hvis dere trykker på den og bestiller Glossy Box gjennom Guros sin link, da får Guro det som heter Glossy Dots, som hun kan bruke til å, når hun har fått samlet opp nok, så kan hun bruke det til å få en gratis eske. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!